Har du liksom tatt operasjonen? Sånn, hva har du mellom beina, liksom? Så hvis du har sex med en dame, er det da lesbeseks? Fordi liksom, ja, du var masse finere før da. Jeg synes du kledde liksom langt hår så sykt mye bedre. Så hvorfor liksom, gjør du ikke bare det da? Jeg fikk Barbie, jeg lekte med Barbie. Enkelt og greit, jeg var ikke så kresen. Hva heter du egentlig da? Jeg ser jo at du ikke har blitt kalt Ask ved fødsel. Jeg har ikke noe problem med det, altså. Det går helt greit for min del at du er trans. Men du må forstå at du gjør det veldig vanskelig for meg. Liksom, husk på at jeg må si han nå, i stedet for hun. Liksom. Du er jo en jente for meg. Så da blir det veldig vanskelig. Du er så modig som tør å være deg selv, fullstendig. Og jeg blir så imponert over deg. Goddammit! Jeg hater den der.